Da jeg møtte Christian for litt over et år siden, så var han en av de mest inspirerende menneskene jeg har møtt. Han er homofil, han har cerebral parese, han har ikke det beste støtteapparatet rundt seg med tanke på at han har cerebral parese, og han er alltid glad å bli. Det jeg følte jeg møtte motgang i livet, men det kunne jeg bare legge fra meg etter at jeg hadde møtt han. Og det er enormt inspirerende. Veldig kult. Jeg vil ha det tilbake igjen, hvis jeg kan. Hallo og velkommen tilbake til Lure Christian sin kanal. Men så har ikke jeg maset så mye heller, fordi jeg vet at det Alexander driver med nå er veldig viktig for ham. Han går jo på regissørskole, og det skal han få lov til å gjøre fullt ut. Bare forestill deg hvordan det er da. Hvis noen kommer og tar en ting som du er veldig komfortabel med å bruke, eller noe som gjør at hverdagen din går lettere, og tar det fra deg. Det er ikke noe vi funksjonsfriske må deale med, da. Men Christian, han hadde en Pantera-stol en liten stund. Ja. Skulle søke om ny, fordi den var brukt så lenge. Ja. Så da har Christian måttet gå flere måneder og samle opp grunner til at han skal ha Pantera-stol. Han har måttet skrive en søknad. Ja. Det er som at jeg skal skrive søknad om å få Adidas-sko. Du går og sperrer alt dette inni deg selv. Og du er den eneste som får kjenne på det, og du slipper aldri noen andre inn. Så det blir veldig vondt. Du ender opp som dette her. Minus CP'en da. Det er ikke noe du kan bli smittet av. Du må bli flinkere til å si fra hva du har på hjertet ditt. Ja. Inni der. Ja. Så legg gjerne til en kommentar på denne videoen her, hvor dere sier «Lykke til, Christian! Nå kommer deg over det kjipe!» Takk for i dag! Da ses vi en helt annen gang. Long live everyone! Ikke bare kongene, lenge leve alle sammen. Ja. Ha det bra. Ha det. Jeg tenker jeg klipper ut, hvis vi gjentar oss noe, så klipper jeg ut gjentagelsene, og så... Hvis vi bare loker, så klipper jeg ut det, men hvis ikke, så kan det bare bli så langt du vil. Ja. Jeg legger til noen fet musikk. Ja. Jeg legger til noen Pantera-stolbilder. Ja. Når vi nevner de, sånn at folk får se hva vi snakker om. Yes. En brukerstyrt personlig assistent er... Ikke en personlig assistent. En personlig assistent kan du si «Jeg er sliten, jeg trenger en kaffe, gå og hent kaffe til meg». Det gjør ikke en BPA. En brukerstyrt personlig assistent er en personlig assistent som er brukerstyrt. Og det betyr at hvis du er en... Si du er en kunstner, du maler, og du har CP, så får du idé om et bilde i hodet. Men armene dine kan ikke male dette bildet. Så det BPA gjør da, er å plukke opp penselen og male det han i rullestol forteller han å male. Den hjelpen jeg får her, den dekker bare egentlig hva man sier på folkspråket. Det med det hygieniske du trenger til. Drømmen er jo selvfølgelig BPA. Christian får hjelp til hverdagslige situasjoner inne i denne leiligheten her. Så hvis Christian har et behov for å filme en video der ute, som han ofte har, fordi det han ønsker å få på kanalen sin er hvordan det er å møte utfordringer med CP. Det er det han snakket briefly om, at han vil gå fra musikk og legge til mer. Ja. Så de som er her på boligen hjelper han ikke der ute i det hele tatt. Ja. En drøm som han har vel, han blir en ganske stor YouTuber, men da kunne jeg kanskje jobbe enda mindre på den varig tilrettelagt arbeidet. På noe, liksom, det er mer for folk som er psykisk utvikling, selv om det ikke det at det er noe galt med det, men på en sånn jobb så sitter de og gjør enkle underarbeid, ting som Christian jobber med veldig repetitivt arbeid. Ja. Du får et ark, du får en konvolutt. Ja. Det arket skal inn i konvolutten. Ja.
Det er det arbeidet Christian driver med nå. Yes. Og det er litt for mennesker med, som han sa, psykisk nedsetninger. Christian har kun problemer med kontakt mellom den der skjelvendelsen der og de tingene her. Så han er et fullverdig menneske. Minus kroppskontroll. Mm. Så han vil gjerne jobbe med andre ting enn å putte ark i konvolutter, da. Ja. Det var mange som sa til meg at å starte en YouTube-kanal og bli kjent, det kan du bare glemme, for det får du aldri til. Nei vel, tenkte jeg, og så startet jeg. Og nå sitter jeg her med 304 abonnenter. Hvem er det som ikke har fått til å se? Jeg skal vise dem, altså. Ja. Det er jo en kjent faktor at i samfunnet så har ikke folk noe kunnskap om de som har selv bra på rese. Så de blir veldig fremmed for dem. Og de tar da avstand. Så det vi forsøkte på med den kanalen, og som Christian for øvrig også forsøker på nå, er å opplyse mennesker om hva det er å ha selv bra på rese. Så jeg har hatt lyst til å dele en video på hvordan jeg har følt ting, men jeg har ikke tørt. Jeg har en liten beskjed, og det er om at hvis det er noe Rignes inn i bildet, så sponses ikke de. De sponsorer ikke oss. Nei. Vi trenger sponsor. Ja. Men ikke Rignes. Vi liker alkohol, men vi er ikke alkoholikere. Vi er alkoholikere. Ha ha ha!